Jeg hørte at Anundsen ut av norsk politikk må bare få lov å si hurra, hurra, hurra! Ja, det ikke så verst dag i Merida dette. I hvert fall ikke hvis du tenker på at det tross alt er en dag hvor det varsler regn. Det skal regne hele dag ifølge værmeldingen. Men som så mange ganger før, så blir været i Merida mye bedre enn værmeldingen. Jeg bare ser på langtidsvarslet her nå. Det er helt tydelig at de tror det skal regne nå. Men det gjør ikke det, heldigvis. Ja, mens kaffen trakte, så tenkte jeg at jeg skulle få se hvordan været ser ut her i dag. Ja, riktig god morgen. Jeg vet ikke om du er på jobb. Sier mange ser det. NRK har naturligvis hatt ferie på det aller meste. Jeg har nok ikke hørt på alltid nyheter ennå. Men i går så sa NRK-trollet takk for seg og velkommen tilbake neste år på så mange programmer at det var rett og slett skummelt. De har ikke tenkt å jobbe i julehelgen, og de har ikke tenkt å jobbe i nyttårshelgen. Altså, bare på grunn av at det er en helg, så skal de ta fri fra nyhetene. NRK-trollet er late. Det har de alltid vært. Aldri tenkt på folket. Tenkt på lønningene sine først og fremst. Ja, altså på Arbeiderpartiet. NRK tenker veldig mye på Arbeiderpartiet og på å tilfredsstille de. Skal liksom tilfredsstille eierne. Og det er jo det norske Arbeiderpartiet som har NRK i lommen. Dere vet det. Det er derfor det er så håpløst for andre å få konsesjon til å drive lokal-TV. Det er jo ikke lokal-TV i Norge. Ja, ja, det er vel for de som har et sært nok abonnement på kabel-TV, så går det i stand å finne en sånn liten loop som går om igjen med noe som heter, ja, hva er det, TV-verst de kalte det for. Jeg spurte noen av kultureliten i Stavanger, blant annet innehaveren av Galleria Mare, om han kjente til denne nye TV-verst, eller jeg tror det var noe sånt de het, som skulle være en sånn lokal TV på kabelnett i Stavanger. Men nei, så har de aldri vært innom på Galleria Mare. Jeg har spurt egentlig veldig mange gallerier og museer og forskjellige kunst- og kulturbedrifter i Stavanger, om de har sett noe til noe lokal-TV. Ja, NRK-lokalen har jo sendinger, sier de, men de har ikke tid å komme her, og noe annet det har de ikke hørt om. Så nei, det er ikke noe lokal-TV i Stavanger-distriktet som fungerer for folk flest nå etter ETV. Det var jo en stund hvor jeg lastet opp til YouTube hadde litt hensikt. Det begynner med så fikk dårlige videoer på YouTube voldsomt mye seere. Og hadde de hatt sånn kvalitet, så de to-tre siste kaffebloggene mine, for de synes jeg ble veldig bra. I motsetning til den i dag, som jeg føler at det er litt på tur allerede. Så hadde de fått mange, mange, mange tusen seere. I dag, hvis jeg er heldig, så får en kaffeblogg 10 seere. Sånn er det. Ja, det er noen ganske få som har litt mer enn 10 da. Men hvis du regner 20, prøv å se hvor mange som har mer enn 20, så kan du nok telle dem på en hånd. For det er ikke ytringsfrihet i Norge. Altså, det å laste opp en video til YouTube og så få 20 seere på den,
har ingenting med ytringsfrihet å gjøre. Ytringsfrihet, hvis det skal være det, så er det liksom en forutsetning at du har muligheten til å nå ut til noen ting. Det heter kringkastning, det. Og det er altså forbudt i Norge. Det er Åse Kleveland, den jævelen som har sørgt for å stoppe norsk kultur-TV. Gustav, han er forbannet på det, han. Det er hedenskap. Og hadde lærende folk i Stavanger-distriktet vært forbannet på det den gangen? Jeg vet at vi hadde en underskriftskampanje, og den var nå egentlig ikke så helt mislykket da. Vi fikk den inn over 20 000 underskrifter, sånn til støtte for at Åse Kleveland måtte det omgående gi oss konsesjonen tilbake. Men hei da, det skjedde jo ingenting for det. Absolutt ingenting. Nei, det er ikke ytringsfrihet i Norge. Husk at du skal kunne, som jeg sa i går, eller hva det foregår, paragraf 19, eller artikkel 19 i menneskerettighetene. Du skal kunne søke og motta meddelelser uten innblanding fra staten, og uten hensyn til landegrenser, altså det er ikke noen begrensning, ingen geotagging eller noen ting, altså det er for hele verden. Og så skal det ikke blande seg inn. Så denne her internettavgiften som de nå driver krangel om, som de ikke helt vet hvordan de skal kreve den en gang, jeg håper jo at de aldri finner ut det da. For det å betale inn en internettskatt på den måten, det er altså skatt på å bruke internett, det er bare helt for jævlig, altså. Du kan ikke gjøre det. Det er brudd på ytringsfriheten, det er brudd på artikkel 19 i menneskerettighetserklæringene. Ja. Den verste fienden i hele verden, min verste fiende, det er dette jævla kvinnfolket her, altså. Nå er dette ene brakt! Åse, Åse, Åse! Ja, det nærmer seg jul. En trist tid. Jeg har ingen levende foreldre. Jeg har prøvde ut så mange kvinnfolk at jeg vet at de ikke er til å stole på, så jeg har ikke noe kvinnfolk. Og derfor så har jeg jo heller ikke satt noe barn til verden, på grunn av at altså, jeg er rett og slett antinatalist. Men som dere forstår, så var mine foreldre ikke det. Altså, jeg synes hele verden burde bli antinatalister. Det vil bare ta en generasjon og to. Så er det hverken krig eller muslimer eller kristne eller noen ting. Altså en generasjon eller to med antinatalisme, så er alle problemene over. Det går nok ikke å få til. Altså det er jo for jævlig sånn egoistisk da. Tenk å føde et barn uten å spørre om barnets samtykke på forhånd. Altså her skaper du et liv som skal slite med Arbeiderpartiet og resultatet av Åse Kleveland og sånt i en 80-90 år, så skal de utsettes for sosialisme og kristendom og muhammedanisme og, ikke sant? Du skaper et lite helvete for et menneske, et 80-90 år langt helvete, bare på grunn av at det er så kort. Altså, bryt kondom! Ja, ærlig talt, det er så egoistisk å få barn. Ærlig talt, altså. Hva synes du om å få barn i denne her jævlige verden, Gustav? Heden skal fullt ut. Ja, som sagt, det går mot jul, ja. Og som sagt, det er den triste tid. For alle som er barn av ikke-antinatalister, om man kan si det på den måten, at det blir å sitte her. Tenk på at i Norge der er det noen som har det kjekt.
Da spiser de pinnekjøtt, noen spiser ribbe, noen har det kjekt, rett og slett. Tror du får fattig pinnekjøtt her? Tror du det er noen fra familien her? Nei, det er ikke det. Hvorfor kan vi ikke dra til Norge? Trine Skei Grande er vel egentlig det korte svaret. Hun satt opp flyplass. Billettprisene, mener jeg. Hun økte billettprisene med fly så mye at vi ikke kan fly lenger. Har ikke råd. Så det er det vi har fått av politikere. Jeg nevnte forslaget om en allianse mellom Piratpartiet og Pensionistpartiet. Den er selvfølgelig ikke realistisk at de sånn offisielt skal gå ut og inngå en valgallianse, men begge to stiller valg, stiller lister til valget. Så hvis folk bare stemmer på de to listene, på Pensionistpartiet og Piratpartiet, så vil de jo få flertall. Og da vil de måtte danne regjering. Og da blir kanskje Arnt statsminister. Så kanskje vi får en annen kringkastningspolitikk i Norge da. En som er litt mer i tråd med artikkel 19 i menneskerettighetserklæringene. En som ikke bryter med paragraf 100 og 101 i grunnloven. Du vet hva 101 sier? Det skal ikke være noen konsesjonsregulering. Hva den heter sånn? Ytterlige innskrenkninger i næringsfriheten bør ikke finne sted for fremtiden. Sånn fritt etter hukommelsen da. Altså har hele den lovboken i hovedet. Jo, jeg har det da, men jeg var ikke forberedt på å sitere paragraf 101. Men det var sånn. Det er det han heter. Det skal ikke være lov å bruke konsesjonsregulering av næringsvirksomhet, og radio og TV er faktisk næringsvirksomhet. Ikke bare kultur, det er mest kultur. Ja, ikke sånn som TV 2 driver det. Med Hotel Cæsar og Syv søstre og fotball og... Jeg synes det er litt sånn koselig at TV 2 har mistet fotballrettighetene, for de er jo ikke kvalifisert en plass til å være TV-stasjon TV 2, og nå skal de få statsstøtte. At de skal få rett og slett en del av TV-lisensen din til TV 2 som sender reklame. Altså, RTV som sendte kultur fikk aldri 5 øre i støtte. Aldri 5 øre i støtte. Jeg vet at det gjentar meg vel mye her nå, at vi snakker om det samme hele veien, altså, men jeg er virkelig opprørt av dette her nå, som skjer. At det sånn drittstasjon som TV 2 skal få statsstøtte, og vi som sendte kultur mister konsesjonen. Jeg synes det er så helt for... Det er helt for jævlig. Altså, det har ødelat hele livet mitt. Skål, for nå er dette ene bra! Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også, og ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle seneste er at det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det har jeg tenkt vi skal kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert vi skal redusere.
altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevognen. Er vi? Ja. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss gjennom ETV. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan du tro. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og det kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være 1 lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler
et vanlig og billig superværskamera. Det er for at det totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flamme rundt tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Nå gjenstår det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervositet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen. Jeg er så glad i den dokumentaren som studentene lagde for oss der. Men for noen så vet hva vi snakker om det de som har sett enda. Jeg lurer rett og slett på. Jeg sa så mye glupt i går, og det var 6 stykker som så kaffebloggen i går med alt det glupe jeg sa. Så jeg tror vi tar med første delen av den nå i reprise. Ha en riktig god søndag, så kommer kaffebloggen fra i går i reprise nå. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da.
Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. God morgen. Norsk kaffe ifra rengjort kaffetrakter, det er godt på en søndag. Og det gjør godt å se at solen lyser, og like kjekt er det jo ikke å våkne til nyheten alltid. Det første jeg så på sengen, når jeg skulle skru av søvnmåleren, det var en melding fra CNN om at det hadde vært en selvmordsangrep, og at mange mennesker var drept i, ja, så måtte jeg jo scrolle litt. Og så så jeg at det var Jemen, og så tenkte jeg, ok, ja, men det er ikke noe farlig. For det er jo bare muslimer mot muslimer. Det løye hvordan det har blitt, altså. Det bryr deg rett og slett, ikke du heller. Altså, man har blitt immune mot den slags. Og jeg må jo bare si at det er muslimene selv som har gjort det. Altså, de har jo klart å gjøre flyktning til et fire bokstavsord. Før i tiden så var en flyktning, den var jo nærmest en slags helt. En som hadde klart å lure seg unna et undertrykkende regime. Vi likte flyktninger, vi ville ha mest mulig av dem. Vi gikk rundt og sang «Give peace a chance», og husker dere Pete Johansen? Han fra Modesty Blaze, han med Felo. Han skrev noe på Facebook i går. Jeg tenkte jeg skulle lese for dere. Tidlig på morgenen, altså, jeg håper jeg klarer å lese det sånn noenlunde bra. Pete Johansen, altså. Det er trist når de eneste samtaler om krig dreier seg om hvilken side man skal stå på. Om hvem som er skurkene. I min fjerne hippie-ungdom sto vi på fredens side. Det var krigsherrene som var skurkene. Samme hvor de kom fra, og samme hva de sto for. Det bør være krigens avskyelige konsekvenser som opprører oss. Ikke hva det kjempes for. Ikke hvem det kjempes for. Hva var det jeg sa? Glem den siste ikken der. ja. Dagens tendens med å glemme forledre det faktum at det nesten aldri snakkes om nedrustning, avspenning og demilitarisering lenger, kan fort bli et stort tilbakeslag på det som bør være vår fortsatte marsj mot det som tross alt har blitt en mye bedre verden, nettopp på grunn av slike naive folkebevegelser. Den latterliggjorte hippiebevegelsen var kanskje en av de mest pragmatiske folkebevegelser som har vært, med konkrete resultater som slutt på Vietnamkrigen. Ja, det er ikke verst, det var hippiene som fikk slutt på Vietnamkrigen. Og en utstrakt motvilje mot å gå inn i militæret for å trenes opp til å drepe fremmede på ordre fra barbarer med stjernedekorerte uniformer. Det er kanskje på tide å børste støvet av de holdningene og bli litt mer oppmerksomme på at norske unge mennesker er villige til å delta mer eller mindre aktivt i fryktelige krigsforbrytelser på fremmed jord. Norge har i dag vært i krig siden høsten 19... Nei, jeg skal ta det om igjen. Det er en veldig viktig setning. Norge har vært i krig siden høsten 2001. Altså, Norge har nå vært i krig i snart 17 år, 16 i alle fall. Ikke så mange som tenker på det. Hvorfor er det så udramatisk? Fordi vi har blitt sløve midt i våre fremskritt. Det er på tide å stramme seg opp. Vi har begynt å gå tilbake, eller bakover. Ja, det synes jeg var veldig godt skrevet av Pete Johansen.
Beklager min litt rufsete fremføring. Jeg skulle gjerne trent på det. Gjerne lest teksten en gang på forhånd, men sånn er det. Jeg har jo ikke noe støtte. Aldri hatt støtte til å drive med TV, jeg. Nei, det er det bare TV 2 som får. Tenk så jævlig da. Hæ? Hva? TV 2 skal få statsstøtte? Den skal fullt ut. Nå stiger det. Det er så for jævlig urettferdig. Altså, en kommersiell kanal som selger reklame, og som er mest kjent for ting som Syv søstre, og Hotel Cæsar, og fotball, og sånn tullegreier som ikke har noe verdi i livet. De skal nå få statsstøtte. Ok, Åse, hva faren var det du tok konsesjonen vår fra oss fra, så skulle ikke vi heller fått statsstøtte? Altså, vi drev med kultur-TV, vi har aldri sendt Hotel Cæsar. Jeg trekte på deg, Åse. At det er rett og slett helt for jævlig. Altså, Gustav, hva er Åse og det hun har gjort? Den skal fullt ut. Ja, altså, jeg har lyst til å gjøre et eller annet alvorlig med det, denne kvinnfolket, sånn at hun kommer i nyhetene, sånn knust, hennes ære fratattene, kongen tar fra henne fortjenestemedaljen, altså, jeg er forbannet. Altså, her skal staten gi støtte til TV 2, og så tar staten konsesjonen vår til å drive kultur-TV fra oss. Ja, jeg hadde mye annet på programmet i dag, men nå er jeg så trekt av Brød Åse at jeg tror vi skal vise denne dokumentaren om den triste situasjonen til lokal-TV i Norge. Og så synes jeg sa mye godt i gårsdagens kaffeblogg, så etter denne filmen nå, Luften er for alle, så kommer gårsdagens kaffeblogg om igjen. For der sa jeg veldig, veldig mye godt om denne sinnssyke støtten som TV 2 skal få nå. Og den helt urimelige avgiften som alle får for å være på internett. Altså, det er en avgift for å være på internett du får. Nå kommer altså Luften er for alle, og så reprise på kaffebloggen fra i går etterpå. Ha en riktig god søndag. Nå er dette ene brakt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert vi må redusere. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går
forstyrret blant annet instrumentene på solarøytan. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kamera her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk det. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen 900 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette litte lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det er om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten. Vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig supervæskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje.
disse plutselig til vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Det er så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flamme rundt hit. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis, det er jo suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Nå gjenstår det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, nei det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost. Jeg hørte at Anundsen er ute av norsk politikk. Må bare få lov å si hurra, hurra, hurra!